Høyres store satsing de siste to årene innenfor skole har vært kompetanse. Og det samlet Stortinget som er helt enig i den etter- og videreutdanningssatsingen som regjeringen nå kjører, og den er bra. I dagens Aftenposten så ser vi hva som skjer når satsingen på kompetanse blir for enøyd. Aina Nilsen, som har vært allmennlærer siden 2005, i snart 11 år, får ikke lenger jobb i skolen. Fordi at hun ikke tilfredsstiller kravene til fordyping i norsk. Hun har vært norsklærer i 11 år, men får ikke lenger jobbe. Fordi at Fredrikstad kommune ikke ansetter folk som har den fordypningen. Det er en konsekvens av den regelendringen som skjedde før sommeren, som SV og Senterpartiet gikk imot. Fredrikstad kommune praktiserer nå å ikke ansette folk på grunn av at de ikke har den fordypningen. 29 000 lærere står i fare for å havne i samme situasjon. Spørsmålet mitt er, vil statsråden se på saken på nytt? Statsråd Røe Isaksen. President, for det første, med tanke på oppslag i Aftenposten, så er det feil når det brukes ord som avskilting eller antydes at noen ikke lenger vil kunne jobbe som lærere. Alle de som er i skolen i dag vil fortsatt kunne jobbe som lærere. Det vi snakker om her er kompetansekrav for undervisning i fag. Og så mener jeg at et ønsket effekt av de kompetansekravene er at kommunen sier at når vi skal ansette en lærer som skal undervise i norsk, så ønsker vi en lærer som har fordypning i norsk. Når vi skal ansette en lærer som skal undervise i matematikk, så ønsker vi en lærer som har fordypning i matematikk. Men så er det likevel sånn formelt sett, og det er en mulighet som kommunene må bruke for å få dette systemet til å fungere, at de også har mulighet til å gi dispensasjon på skolen årlig. Det vil si at de har fortsatt muligheten til å praktisere med de lærerne som er der i dag. Og så er det nettopp tanken da at videreutdanningssystemet skal være med på i løpet av en periode og sørge for at alle får fordypning. Det er ikke den enkelte lærers ansvar, det er kommunens og arbeidsgivers ansvar.